Gartner presenterer potetskolen. Poteter kan brukes til nesten alt. De kan kokes, de kan bakes og stekes, og de kan moses. Går det bra, Mathias? Ja, det lukter veldig godt også. Spis dem gjerne med skallet på, for der er det mye kostfiber. Og har du dårlig tid, kan du kutte de i mindre biter. Da blir de fortere ferdig. Hva er det du lager for noe? Ovnstekte poteter. Norske poteter dyrkes lokalt og spises lokalt. Derfor er det noe av det mest bærekraftige du kan spise. Lær mer om norske poteter på gartner.no.